Hun reiste seg og tok jakka på. Jeg ba til Gud, hun må ikke gå. Hun skulle røyke, og jeg gikk etter. Jeg gav hun fyr, spurte hva hun hette. Hun ga meg navnet, og hvem er du? Jeg eier den garen der du skal bo. Men hva med mannen min som sitter der inne? I verste fall får han bare bli med. Han kan få stallen å sove i, så lenge du søv i senga mi. Jeg slipp deg aldri, du må bli min.